Mackan! Ah, hallo alle sammen! Og, sa du ha det? Bye! Da, takk for dagens video! Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. I dag så skal vi gjøre en sjuk lættis ting. Jeg henger etter et halvt år på trender. Det alle har gjort. Alle har allerede gjort det, kanskje laget typ 10 videoer allerede. But not me. For i dag, som dere helt sikkert har forstått hjelp av titlen, så skal vi ha en kjøper alt det den foran meg kjøper, og eter det. Jeg håper vi får noe digg, ass. Ja, så håper vi får noe digg. Som dere så, så er vi jo nå på Mac-eren, McDonald's. Vi skal kjøre i drive-thruen. Thruen? Fy faen, ditt drive-thruen. Vi klarer ikke å si... True. Vi er dritsultne. Jeg har ikke spist noe som helst i dag, så jeg håper vi får shitloads med mat. Til dere som ikke har sett noen sånne her tidligere videoer før, noe dere godt har gjort, så er konseptet bare at vi skal kjøre inn i drive-thruen. Si halla, vi vil gjerne ha det den foran kjøpte. Ikke si hva det er, it's gonna be a surprise. Så om ikke vi får nok mat på Mac-eren, så tenker vi å kjøre innom et par andre steder også. Eventuelt noe kebab, sushi steder. Dette kan bli en interessant video. Jeg gleder meg helt sjukt. Jeg vet. Så ja, da kjører vi inn og så drive-thruen og spiser some amazing food. Ok, nå håper jeg det har vært en med to personer i, siden vi er to personer her, så vi får litt mat hvertfall. Altså, please. Redo. Hei, vi skal ha det den personen før oss bestilte. Ikke si hva det er. Ja, neste luke. Ja, takk. Virker som han har vært med på det før. Ja, det virker sånn. Ja, ja, når du ser så er den YouTube-trenden igjen. Dritt å gjøre. Vi betalte akkurat 125 kroner, noe som vi sier det må jo være litt mat, tenker nå jeg. Vi tok ikke regningen nå, altså kriterien, for vi vil ikke se hva vi har fått av mat. Men vi er nå... Ikke vi får is eller noe? Å nei, ikke jeg heller. Men vi er ved utleveringsluka nå. 125 kroner, det er jo litt mat. Det er Mac-eren. En cheeseburger koster 10 kroner, liksom. Jeg er sulten, ass. Jeg er så sulten. Å, nå kommer det, nå kommer det. Tusen hjertelig takk! Ha det bra! Herregud, surprise-pose. Jeg tror det er helt det her før, jeg. Vi er de første. Vi fikk en drikke da. Vi har posen her, drikka her, en drikke som sagt. Jeg skal ikke åpne, vi skal stelle oss et sted først og så se. Men det lukter psykodigg, og det må jo... Jeg tror det er en person som har bestilt, tyvær. Sikkert noe sånn lunsj i jobbetida. Jeg får kjøre da, jeg skal nok. Her er vi aggressiv i trafikken! Her har jeg posen, vi har ikke smugtitta, drikka. Det var cola, for det sa hun. Åh, sa hun er cola? Hun sa surprise pakke med cola eller noe. Åh ja, lol. Så det vet vi. Ok, da var det cola i hvert fall til drikke, og den var jo svær, så vi kan dele den. Og oppi, er du spent? Jeg lukter fries, det sa vi begge to. Ok, oi, oi, oi. Her har vi fries. Åh, de var gode og salte. Og en burger. Nei, det er den som har sånn jævla Dijon. Nei, er det den som har sånn senne? Vi får jo bare spise den. Kødder du? Det er egentlig jævlig digg den burgeren, men de har sånn senne på den som smaker bæsj. Oi, den var jo sykt fancy. Jeg har aldri smakt en så fancy burger fra Mac-eren før. Og det er masse løk på, det er ikke spennende. Nei, det er senne på den. Ingen av oss liker senne. Dette var jo litt ripp da. Er det ikke mer? Nei, kun ketchup og salt og dele. Så vi får eventuelt stikke innom et annet sted da. Om vi må. Om vi må, det her er jo ikke nok mat. Men vi må jo smaksteste burgeren da. Vi har jo ikke smakt den før. Kjør. Du kommer til å dø av Dijon. Oi. Det er en jævla griseburger. Oi. Ja, skjønner du eller? Hva er det? Å gud, den smakte så sennep. Det var jo faen med masse sennep på den. Tyte ut der. Ja, den var jo noe for seg selv. Jeg fikk jo ikke sennep. Vet du da, det hitter jeg når det minst venter jeg. Burger er jo skikkelig god fersk da. Det smaker ikke som en typisk Mac-eren burger. Nei, det smaker litt mer ordentlig liksom. Enig. Den er jo ganske god, men den sennepen ødelegger alt for min del. Men, alt går ned i grisen. Vi waster ikke mat, så dette kommer til å bli spist dere. Men vi kommer også til å dra inn om et annet sted, fordi dette er ikke nok mat for to sulten igjen. Kan jeg få en bit? Altså, det er masse sønne! Ja, det tyter ut. Dette er en typisk burger jeg aldri bestiller meg på Mac-eren, liksom. Nei, men det er den eneste som faktisk ser ut som sånn som det er på reklamene, liksom, på TV. Det er den her. Den ser faktisk fresh ut når du åpner den. Og de har ikke chicken salsa eller noe, liksom. Så jeg gleder meg til neste destinasjon. Se hva vi får der.
Hva er det du gir deg på? Sushi. Da blir det sushi, som er neste. Spes sushi i går, ja. Sernam. Søler du på jakka med? Bitch. Faen, dette var egentlig litt god burger. Ja, det er god, men jeg har bare den jævla sennepen. Den smaker død og fordervelse. Og så er den så sterk. Ja, det er jo sånn skikkelig spicy sennep. Men det er jævlig digg sånn brød, da. Planen vår i dag er egentlig bare å dra rundt og spise. Jeg elsker mat. Jeg elsker mat. Loving food. Og det som er gøy, at i dag så våkna jeg opp og tenkte bare sånn, Nora, fitness, tenkte jeg. Så jeg har jo vært på trening, hatt leg day sammen med brorsa. Så sender vikeren med melding. Ja, vi skal bare kjøpe personen foran deg. Jeg tenkte, hva faen, det var den... Det var den treningsøkta. Det var de to timene jeg klarte å være fitness girl, liksom. Sorry! Så vi skal sitte her og spise opp, så skal vi kjøre til neste destinasjon. Så vi håper dere er like gira som det vi er, og spent på å se hva det blir. It's lunch time! Klokka den er 3:30, det er en liten stund siden frokost og makkeren. Så nå er vi på vei til sushi-restaurant for å bestille det den foran oss bestilte. Er det mulig å bestille det den personen foran oss bestilte? Ok! Så det blir en litt sånn surprise. Ok. Ja, ta akkurat det samme. Hvor lang tid tar det? 15 minutter, Karin. Kjempefint, det går så bra. Jeg paya akkurat 310 kroner inn på sushi-shoppa. Så this better be good. I hvert fall mye, det må det jo være, 310 kroner. Vi har hentet mat! Og det er to brett, og jeg har ikke det eneste jeg har sett. Det er laks, noe laks. Men jeg tror det er mye mer også. Så jeg gleder meg helt sykt. Jeg lurer på hvor mange biter det er, fordi jeg er så sykt sulten. Jeg er litt kresen. Ja, Nora er litt kresen, så vi får håpe det er noe flambert. Nei, vi får tette på det er noe digg. Så nå skal vi... Altså, det er så kaldt ute, vi holder på å fryse her. Så vi får... Look at my fingers. Altså, Nora har blå fingre, liksom. Så vi får komme oss i bilen, og så spise litt food. Yay. Ok. We're ready. Oi, Nora. Åh, dette er sånn jeg aldri pleier å bestille. Ok, vi har fått en sånn spesial, tror jeg. Jeg ser det er 6 nigiri laks. Det er bare laks. Og det er laks i den rullen her, i makerullene. Og så er det sånn tunfisk, smørfisk. Smørfisk? Ja. 16 biter er det oppi her. Så vær så god, Nora. Ja, jeg liker i hvert fall laks, da. Ja. Det er jo godt. Jeg ble ikke helt mett av frokosten på makkeren. Så det er derfor jeg er helt sykt excited to eat some sushi now. Det var så godt. Jeg tror jeg er en av de få i verden som elsker ingefær. Ja, det er det. Tydeligvis glad i fisk, da. Noen som bestilte før oss. Men nigirien her er faen meg så jævlig gode. Jeg tror kanskje jeg skal smake på den her. Jeg tror den er litt sei, om jeg husker riktig. Den var god. Hva smakten var den sei? Den er ikke så veldig. Smak, vi skal jo tross alt spise det den foran oss spiste, så... Jeg tør ikke, jeg kommer til å spi. Nei, gjør du ikke. Vi vil også bare informere om at det er slafsulf 1 og 2 her. Og vi smatte veldig. Ok, så Nora, hva er din favorittmat i verden? Jeg er veldig glad i sushi, men jeg er veldig glad i pizza, biff. Men jeg er jævlig glad i fries. Fy faen, jeg lever for det, altså. Det er ikke noe hemmelighet til dere at det beste jeg vet i verden er sushi. Jeg er også veldig glad i pinnekjøtt når det blir jul. Åh, pinnekjøtt glemte jeg. Jeg tenkte vi spiste bare rundt. Pinnekjøtt, det er så jævlig godt i salt. Og kolderabistappet. Hva er det verste du vet av spiselige ting? Og jeg likte at jeg hadde sånn mikrofon. Det vet sikkert du bedre enn meg. Mais. Jeg hadde mais. Og så liker du ikke ost? Ost, ja det er jo... Liker ikke ost, hvem faren liker ikke ost? Men jeg liker smelt da. Jeg er ikke noe glad i mayonnaise. Men jeg er jævlig glad i aioli. Jeg hater smør. No shit. Det kan ikke jeg forstå. Vær så vet jeg har tre ting som er sånn ultimat jeg hater. Smør, marsipan og koriander. Marsipan, husker jeg. Koriander, det visste jeg ikke at du var så jævlig hater mot. Koriander er det verste som minst. Men det er vel alle haters mot. Ikke alle, noen elsker det. Fan, det ble litt mye laks. Ja, om det ble. Men hvorfor må den ha en belte rundt seg? Det er jo akkurat det som er inne i maken. Ja, jeg bare lurer, ass. Det irriterer meg. Hva er liksom, hva heter det i forhold til det her? Nigiri med belte. Hva er din favorittdrikke? Pepsi Max! Pepsi Power, Pepsi Ever Hour. Min er Pepsi, grønn iste. Monster. Ja, kanskje. Eller Red Bull. Når har du lyst til å gifte deg? Åh, nå kommer det bra spørsmål her.
Jeg tror jeg har lyst til å gifte meg når jeg sånn 26-27, kanskje. Du da? Jeg vil kanskje gifte meg når jeg har livet på stell, ass. Jeg hadde aldri klart å gifte meg sånn 22 år gammel. Nei, aldri i livet jeg er. Hva faen for et liv, liksom. Unnskyld til dere som gjør det, men altså, du er jo ung. Du er jo baby, jo. Det er jo ingen som har kontroll på livet sitt når du er 22, liksom. Og du ser hvor sjeldent det også varer, da. Dem som gifter seg så tidlig. Jeg har lyst til å gifte meg om kanskje sånn 6-7 år, men igjen, det er jo vanskelig å si, fordi I'm single. Så jeg aner ikke når drømmemannen kommer. Jeg vil være sikker på at det er drømmemannen. Jeg vil ikke bare hoppe inn i et ekteskap for å gjøre det. Men jeg gleder meg veldig og har lyst til å gifte meg. Det er det ikke alle som i det hele tatt vil. Så jeg har veldig lyst til å gifte meg. Så put the ring on it. Nora, når vil du ha barn? Skal jeg være ærlig, så har jeg ikke lyst på barn akkurat nå. Ærlig svar. For da hadde jeg jævlig lyst på det. Men i det siste så synes jeg egentlig at alle barn er irriterende unntatt søstra til Victoria. Men jeg kan si så mye som at da jeg var i mitt tidligere forhold og med min ex, så var jeg sånn, jeg kunne fått barn da, liksom. Jeg var sånn, oh my god, I want a baby. Ja, vi kan snakke om det på videregående. Husker du det? Vi satt ut på en beng. Satt opp og landet av, men det var mange vi skulle ha. Jeg bare, hvis du hadde blitt gravid, nå hadde du beholdt barnet. Ja. Jeg vil kanskje ha barn når jeg er sånn 25-26. Ja, altså, skal jeg ha barn, så skal jeg liksom... Men jeg skal leve først. Ja, det er jeg også. Uten tvil. Hva er din største drøm her i livet? Å bli en boss-ass bitch. Få en god utdanning. Å kunne reise. Og liksom kunne ha sånn økonomisk frihet. Ikke stresse så gjennom med penger. Det kan ikke være smellrik, liksom, men bare det å liksom kunne ta det litt chill. Jeg har egentlig bare lyst til å liksom... Ha en god jobb, fint hus, masse fine vesker, masse fine sko. Ja, der er vi utrolig ulike, og jeg tror kanskje jeg skiller meg fra veldig mange jenter. Fordi jeg er sånn... Vi kan ha sånn ett par sko. Ett par sko. Som vi går til de faen meg falleferdige, liksom. Uansett outfit, liksom. Ja, det er sant da. Og jeg bryr meg ikke om vesker, jeg bryr meg ikke om noen ting. Det synes jeg er kjedelig. Mitt neste mål er i hvert fall å få 100 000 abonnenter. Så om ikke du allerede har gjort det, abonner på kanalen. Den abonner-knappen, klikk på den så den blir grå. Så da har vi spist opp sushien. Det ble ærlig litt for mye laks. Jeg pleier aldri å spise så mye laks, og det gjør heller aldri Nora. Men det var veldig godt, og vi ble dritmette. Så det ble jo faktisk en lunsj og middag i ett. Klokka den har rukket å bli veldig snart 5. Så det vi tenker nå er at nå har vi gjort ferdig våre ærender for dagen. Spist både frokost, lunsj og ish-middag. Så det vi nå tenkte er at vi kunne faktisk dratt innom Mac-eren bare for å kjøpe oss noe dessert. Og da kan vi jo for morgenskyld la dem bestemme hva vi skal spise til dessert. Det er en lav sjanse for at dem foran oss har bestilt dessert. Så da tenker jeg at vi kan gjøre det i stedet for. Så da kjører vi inn i Mac-eren på veien hjem nå. Og får oss noe digg dessert. Yay! We're back at it! På Mac-en, som de sier i Bergen. Det har jeg lært av Karina. Nora, du kan bare si det også. Kunne vi fått en surprise-pose med dessert oppi? Dere bestemmer hva vi skal ha. Hei, jeg lurer på om du kan gi oss en liten sånn surprise-pose med noe dessert. Vi skal bare velge ut noe, liksom? Ja. To personer. For to stykker. Ja. Sånn en ting hver type, eller? Hva som helst, putt opp i litt av hvert. Takk! Now we're excited. Ok, så da har vi fått dessert! De kom inn gjennom vinduet og ga oss desserten, og her er det mye digg. Mokka-frappe et eller annet, og den er sjukt god. Sjukt god, hold den. Vi har også fått en nyhet. Oi, jeg ser bort der, for jeg ser på et skilt hva den heter. Det er salted caramel frappe med sånne karamellbiter og... Så har vi fått en sjokoladedonut, og en sånn donut med sånn sukkerstrøssel på. Og så har vi faktisk til og med også fått en sånn... Sundae. Med, holdt jeg på å si, is og sjokoladesaus og det hele. Så det her ble jo faktisk en sjuk dessert. Til først testet jeg den salted caramel-greia, og du den mokkaen. Den er kjempegod, virker den. Kaldt. God, ja. Men jævlig kald, ja. Jeg får en sånn god kaffe, mokka. Å, hei, sånn. Hva? Den var søt. Men den var god. Jeg elsker krem. Den er så kald. La oss smake på the donut. Jeg elsker donut, men jeg vet ikke helt hva vi skal forvente her. Den så jo ikke god ut. Nei, jeg vet. Let's taste. Er den tørr? Ikke det hele tatt. Den så sånn ut. Ja, ikke tørr. Den var skikkelig saftig. Oi. Det smakte skikkelig smultring. Smultring med sjokolade. Åh, det lukta jul! Åh, det lukta jævlig jul. Det er sånn kanelsukkersøssel på. Åh, herregud. Holy motherfucker. Det smaker litt kebab også. Litt kebab? Sånn sykt saftig det var. Skikkelig saftig donut. Åh, har du mistet gaffelen.
gaffelen. Nei, gaffelen. Oi, den var smelte. Den der var jækla god, ja. Fitness life, ass. Fitness life. Gotta love the gym. Etterlatt sånn, ja. Så godt. Dette var faen meg digg, ass. 10 av 10 i dag, da. Faen så digg. Så nå skal vi njuta, spise opp desserten. Så håper vi dere har likt dagens video. Gjerne gjør denne challengen selv, uavhengig om du er YouTuber eller ikke. For det er dritgøy, og det er morsomt, for du får smakt på ting du aldri før har vurdert du deltatt smake på. Så mer enn gjerne gjør det. Gå og følg Nora på Instagram. Og så gjerne videoen en tommel opp. Legg en kommentar og abonner på kanalen min. Da blir jeg kjempeglad. Og så gleder jeg meg veldig masse til vi snakkes veldig, veldig snart igjen i min neste video.